لحظة سكون. Godt være det vil funke med en Harald Svart remake på norsken Pulp Fiction. Hva vet vel jeg? Nå, hei folkens! Nye kinouker er der, og 6 filmer en gang faktisk. Og alle premiere den 18. januar. We would love to schedule a tour for you. But we have to wait for the deal to be closed. 我觉得他非常自大. Oh, 要记他肛门线了. I like her. Jennifer Lopez er tilbake på kinolæret igjen, denne gang med en sitcom, slapstick, kind of comedy thing. Hva sier du, Kenny? Er det noe? Ja, om det er noe, det er et veldig godt spørsmål. Det er en film som blir på en måte sammenlignet med Working Girl fra 80-tallet en eller annen gang, tror jeg. Ja. Og Jennifer Lopez likte jeg jo i Out of Sight med George Clooney, for eksempel. Hei! Så jeg tipper at dette blir en helt grei komedie som for mannen i gata kanskje blir det forglemmelig, men det er sikkert helt greit å se. Jeg vil tro at du kan ta med deg jentegjengen på kino og se dette her, kose dere hvis du skal ellers ut den kvelden, eller en grei date movie. Yes, og denne uka har vi også med oss Shoplifters, som får gode skussmål. Det er en japansk drama, er du som er? Ja, japansk drama. Det er ikke ofte vi har japansk drama på kino. Mm. Og da er det nok en god grunn. Dette her er da den Oscar-nominert. Mm. En av de få som er Oscar-nominert for beste utenlandske film. Mm. I tillegg til det så har han vunnet Gullpalmen i Cannes. Så kritikerost, det kan du i hvert fall skrive under på at han er. Og det er en, ser ut i hvert fall til å være en veldig hjertevarm film om da trange kår i Japan med der unger sine over der som kanskje ikke har det så bra, og så må det, hva er foreldrerollen og sånt. Det er mye dype dramatiske spørsmål som er tatt opp her, og de har nok fått det ganske bra til. Mm. Så hvis du liker filmer på et helt annerledes språk enn engelsk og norsk, så tror jeg den her er verdt å se. Hva do we call you, sir? First name, mister. Last name, Glass. En uventet trilogi står på trappene, folkens. Du har Unbreakable fra M. Night Shyamalan, oppfølgt av Split, som ingen visste var i samme univers før det kom helt på slutten i M. Night Shyamalan-stil. Og nå kommer da Glass, den tredje filmen i rekker. Hva tror du, Kenny? M. Night Shyamalan er jo en regissør som, det var store forventninger til. Han hadde tidlig noen veldig gode filmer, The Village og Sixth Sense, Signs. Så han er jo en dyktig fagmann da, men så har han hatt noen hits og noen misses. Ja. Så jeg likte veldig godt Split, og jeg likte ganske godt Unbreakable, og jeg er veldig usikker, men jeg skal se han, og jeg velger å tro at Universal vet hva de holder på med. Altså, du har jo Samuel L. Jackson, jo da Mr. Glass himself, og du har Bruce Willis som er tilbake igjen på laget. Ikke minst. Litt aldrende Bruce Willis-type da, men i en veldig nedtonet rolle i forhold til det på en måte han ble kjent for. Ja. Men som han gjorde veldig godt i Unbreakable, og det fungerte jo. Så jeg er jo spent på dette her, og jeg er glad for at traileren ikke egentlig viser så mye. James McAvoy er jo en av de mest talentfulle som nok kommer til å plukke noen Oscar i år og fremover. Og han bærer jo X-Men-universet på sine skuldre sammen med Michael Fassbender. Ja, det nye. Men et stort spørsmål jeg har til filmen er, kan Shyamalan nå nye høyder, og kan Bruce Willis komme seg opp fra grob og han har gravt seg? Det er jeg veldig spent på, og det gleder jeg meg til å finne ut. Jeg også. Traffica in aumento. Una macchina sola, con calma. Traffica in aumento, sì. Arturo. Ah, Guido, e basta. Ecco quanto basta. Basta così. Smagen av Toscana, eller Quanta Basta, som det heter på italiensk, er å finne på kino, Edis Man. Hva er dette? Det er han, det er han. Det er en film som da er i sin helhet i Toscana-distriktet, i Italia. Mm. Amazing bilder, for det at lokasjonen er jo fantastisk. Så jeg tror at hvis du skal på tur nedover, sørover der, kose deg i Italia, så kan dette være en greie oppladning. Her får du mye fantastisk matlaging fra Italia, flotte bilder, kanskje en god historie og en god film, men det kan jeg ikke garantere.
men jeg tror feelingen er der. My dear friend, how good to see you've returned from hell. I'm sure you shall pass through it one day. Dette er en film med en heftig cast, folkens. Du har 2 ganger Golden Globe-vinner Olivia Colman. Du har Oscar-vinner Emma Stone, og ikke minst Oscar-vinner Rachel Weisz. Kenny P, dette høres jo helt awesome ut. Ja, det er jo Fox Searchlight som står for dette her, og det er jo et selskap som i regi av vanlige Fox lager små filmer som skal kunne vinne Oscar. Mm. Og her har du regissører og 3 skuespillere som alle er nesten garantister for det minste å være nominert til en Oscar. Og hvis du har sett Killing of a Sacred Deer og The Lobster, så kan du regne med at dette her blir et kostymedrama med galskap og vill musikk og snodige poeng som kanskje går over hovedet på meg og enkelte andre, men for andre er kunstnerisk kjempefilm. Så jeg tror denne her filmen i minste kan være interessant, og handlingen foregår på begynnelsen av 1800-tallet i Storbritannia. Så det blir mye kostymer og mye galskap, og det blir løye å se hva denne greske regissøren har funnet på denne gang. Det høres nesten ut for meg, så er du glad i karneval, så kommer du på kino. Meget mulig, men du kan regne med at denne her blir Oscar-nominert for et eller annet, ja. Og minst en kvinnelig skuespiller kommer da nominasjonen på her, vil jeg tro. Denne uka her så var det veldig variert utvalg på kino. Ta og skriv under hva for film du kan tenke deg å se av ukens 6 kinopremierer. Og husk, likte du videoen, hiv opp noen tomler, del videoen, kom deg på kino, og så snakkes vi til kvett. Ha det. Would you like to know more? Velkommen til Skolfilmer. Han er overvurdert av alle, for alle sier, oi, jeg elsker Sopranos, men jeg har...